Så kan dere sette av skoene her, og så kan dere gå bort til de... Husker du hva en mann sa i sted, Nelly? Ja. At jeg ikke skulle forbi benkene før vi hadde hatt på oss. Se her. Hei, hei. Hva som skjer her, da? Her som du med litt flip-chip-bonding. Flip-chip? Ja. Ja. Jeg har faktisk gått på elektronikk på videregående skole, så jeg har loddet... Det er egentlig ikke lodding, det er sveising. Oi, det er sveising? Ja. Ah, ja. Interconnection between the part here. Yeah. Okay, so basically you just connected a wire between. Yes. Okay, cool. Wow. Jeg digger det. Jeg synes det er så kult. Håvard heter jeg. Håvard heter du. For Micronano så er det egentlig veldig... Det er veldig mange typer jobber du er egnet til, da. Okay. Du har jo veldig mye elektronikk i faget du går. Spesielt her, da, så satser de veldig på det med microfabrication, ikke sant? Det å kunne produsere små kretskort, og det å kunne... Spesielt sensorteknologi, da. Jeg kunne godt tenke meg å jobbe innenfor med medisin, da, med den type teknologi, med kanskje type sensor og sånne ting. Ja. Det kunne jeg godt tenke meg å jobbe med.